blurred up, man. Fat caps and shit. Pilots and shit. Griffin, homemades, layups, the whole shit, man. For all my real graph niggas, son. For fat niggas know what it is. Niggas out nightly, son. Getting that tag on and shit. Yo, yo. I reminisce days wearing all black, painting my knapsack. Summer squad fellow calling me. Jeg synes da at graffiti er kunst. Graffiti stammer fra undergrunnsmiljøet i New York tilbake, lang tid tilbake, 70-80-tallet. Og henger dypt sammen med en kultur jeg synes er fantastisk, hiphop-kulturen. Som handler om alt fra DJing til breaking, MC'ing. Som er en del av en hel kultur, som må ses i sammenheng. Og da er det helt utvilsomt at graffiti er en kunstart basert på en hel fullverdig livsstil. Graffiti-miljøet på Sørlandet er veldig splittet, egentlig slik som det er rundt omkring i Norge. Som alle andre byer så har du liksom disse tre figurene. Hvem du er i graffiti-miljøet, om du er en lovlig writer, om du driver på med crime, eller om du er en toy, som er det ordet man bruker for amatører i graffiti-miljøet. Graffiti-miljøet generelt er veldig bra, synes jeg. Vi får flere og flere lovlige vegger, og støtte til å holde på med det vi driver på med. Så det samholdet vi har, gruppen jeg er med i, er veldig bra, og jeg får i hvert fall utfordre meg som jeg vil, og skapt veldig mye bra. En by uten graffiti hadde mest sannsynlig vært veldig kjedelig og mangler en del av bybildet, vil jeg si. Sammen med street art og liksom annen gatekunst, så har graffiti en sånn her påvirkning på byen som liksom setter bybildet i et sånt perspektiv som gir en sånn følelse at nå er du i en by som har en kulturell bevegelse i seg. Det er noe sånn spesielt med byen. En by uten graffiti hadde vært som en blomstereng uten blomster, vil jeg si. Rett og slett. Neiler og et par kvadrater hus jeg leier. Hvis du vil ha mer suksess, slutt å bry deg så fælt om hva folk går og mener. Begynn å lytte deg selv. Du trenger mer enn smykker og klær hvis du har lyst til å uttrykke hvem du er. Hvis du vil ha min tid, kan du drite i det. Ta så send meg en mail, så skal du få en Kim-stripehakke. Finn i meg selv, men jeg finner meg i det, og finner rim jeg kan skrive på en side. Hvis du vil ha... Jeg vil si helt klart og entydig ja til lovlige graffiti-regler. Graffiti er en kunst. Da må kunstnerne ha et sted å utfolde seg. Dersom vi ikke har lovlige regler, vil ikke det være mulig innenfor lovverket. Det er uheldig. Ja, vi må ha graffiti-regler. Lovlige graffiti-regler. Vi har gull, vi har søppel, vi har lyd, du har hørsel du kan ta. Hvis du vil ha...